Jeg går inn nå, så prøver å ta Mercyen. Syk på deg. Han tok med seg Junk. Ei, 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 ei. Det var jo siste minuten sin, da. Nei. Star, why are you so violent, Wind? Jeg hadde ikke lov til å bruke hele den driten der på meg. Spiller man litt, da. Oi. Nå dødde de ikke på veldig kort tid. Vi spiller. Ulti! Whee! Nei, det stod... Åh, at den fikk det gapet de gjør da, det var jo sykt. Faen! Fikk opp bort og shield av Lysion. What the? Lige til gapet! We hurt! Den der følte jeg var amazing skyld, ass. Skulle ha tatt boost av, og så bare... Friendly wall! Altså, herregud, som jeg blir terget her. Både Genji og Tracer'en ligger på meg som en flagg. Wohohoho! You can! Ja! Ja! Hun er jump all around. Jump around! The ground. Jump up på det hjertet. Du spist nettopp Saria sin ting som var rett foran deg, Morgan. Ja. Ja, du spist noe som var bak deg. Du så ikke engang den retningen. Nice. Du klarte å charge inn og gjøre damage. Go, go, go! Åh, Mekken! Kom igjen, Mekken! Why are you doing this? Ja, du tog den opp. Du så ikke hvem du skulle på! Har noen av dere brukt? Hæ? Hvordan er svarte fikk jeg en malt her? Nice. Nice. Det var ubrukt. Det var dette ordet. Åh, men slutt å følge at man er svære, feit ape. Nei! Og Tracer. Nei! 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 Rip! Rip! Nei, så kom det opp! Only to die. Tracer. Nå han så, please. Fuck deg, hvis jeg klarer å spille på en map her. Soldier. Ingen sånn takk. Hva sa han? Jeg så det. What you done? You saw nothing! Recorded, it's recorded! You saw nothing! Hva er det du charger han? Å, sånn er helt forferdelig kjedelig. Husk at vi har en arena, fuck. Det er det du tenker av. Nå skal du legge deg akkurat med kran. Åh, vi må ja. Skal stå opp og pitte enda flere sikringer, så folk ikke vet hvordan han skal lukte. Rida, faen. Snikker inn hardt. Jeg har aldri... Nei, jeg har slått opp stikkontakt, altså. Jeg har ikke bytt sikringa. Skjer samme. Ikke veldig. Elektrisitet nok. Jeg bare forbipassert en gang. Wow, hva var det? Wow! Neida. Jeg kan jo alt opp med elektrisitet, da. Rinorten har blitt fortsatt bak. Han så kurs i noen 4 uker, nå så. Han er fortsatt bak oss. Det er bra. Det er Reinhardt. Ja! Nå var han. Bare... Jeg må ikke ha faen å drepe en. Han er mer verdifull til oss levende bak linja. Han er det, ja. Og de kommer til å bli drits. Hun glemte at de bytte oss på han på ordentlig og vente på sparkamp og sånn. Ja. Her blir det. Skjer du ikke, da? Han lever jo inne også. Ja, det er akkurat det. Han er fortsatt Reinhardt. Det er det som er tingen. Hvis det ikke er flank også. Nei, jeg har tatt ferie. Ja, det var den lengste flanken i da. Han går crouchet, så ingen skal høre den. Fucking weird. Tok Brandon. Der tar vi. Faen, Reinhardt den. Where the fuck is Blaze Hero? What the shit? Er det busstrategien min? Det er sånn som jeg gjør det, det er dritt artig. Bastion Bell. Bastion Bell. Nei! Jeg ble pinnet. Av Commander Pest? Nei, Commander. Kommando, ok? Alene! Oi, oi, oi! Går du rundt? Ja, vi går rundt. Reporting Anna. Why? Oi, du er så salty, man. Perma! Help! Suck my perma! Perma, helt takk!
Nei! Kan du flere folk død, så kan jeg gjøre seg. Nei, det er meg. Det er meg. Det er meg. Det er meg. Nei! Nei! Det er bra, det er! Hva nå? Jeg skulle ha switchet til Sarja, det måtte være planen. Nei. Heroes never die! Heroes never change. Jeg kan ikke leve uten der, så. Jeg dyttet det, bro. Best one. Dyttet med det, du nå? Ja. Shit. Best one, bakom en. Oi. Oi, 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 jeg tok av. Jeg fikk en granat i trynet, altså. Åh, kjempe. Sykt faen med skyrgrensen der. Nei, tar så mye skade. Vent. Hvor styrer jeg meg? Nei, ta teleporteren min. Selvfølgelig.